personlighetspsykologi. Ja, da jeg studerte personlighet for 20 år siden, da. Neida. Jeg må bare stoppe meg selv. Min høye E får meg bare ut og plapper om de rareste ting. Og så kommer min høye E og får meg til å angre med det samme. Ja. Samme der. Vi skal ha om The Big Five. Er det noen her som har hørt om det, eller? Ja. Ja, så bra dere har gjort leksa deres. Men først så er det noen som vil snakke med dere, så da fortsetter vi forelesningen etter det. Takk. Jeg ville sette innmari pris på om dere kunne delta i forskningen min. Det er helt frivillig å ta bare noen millisekunder. Vil du ha hans opprekning, og så teller jeg. Hvilken lyd er dette med? Avgjør din svar på en skala fra grønn til nei. Ja, men litt interessant, for dimensjonen openness vet du faktisk om deltaker. På fredag blir det fest, og vi skal ha kle deg ut som din favoritt-hypotesen-party. Der skal være festeringer, og det blir masse kognitiv disco-dans! Vi kan love fullstendig underbygging av superego, lamming av cerebellum, og masse motoriske forestillinger. Det er ikke på grunn av placebo-effekter. Kanskje til å ta turen innom den festen, ikke sant? Altså, jeg har sagt det før, og jeg sier det igjen. Det er alt for få dykker som har betalt for skap. Og vi sier, selv oss nødt til å klippe av deg som ikke gjør det, under kampanjen og slagordet «Betal eller vær klippet!» Jeg personlig har akkurat stiftet seksologiforeningen. Vi skal ha hjelpkomfest hjemme hos foreldrene mine. I Kløfta. Målet er at så mange som mulig skal komme. Enten alene, eller sammen med noen. Veldig interessant. For dimensjonen i Big Five predikterer faktisk seksuelle alfabær. Jeg er fra programutvalget. Jeg er fra programrådet. Og jeg er fra fagutvalget. Don't forget the Mexican! Karakterer på profesjon, og henholdsvis holdt følgende svar. Forutsatt det mest av panelen. Rutinert med kvalitetsarbeidet. Jeg har tenkt gafflene. Det er nå 24 gafflene i kantina. Men så